Vi har ikke hjerten for vinduene. Det er at vi må simpelthen stående oss inn i bygningen. Det hører ikke hjemme. Du har spart og gjør til du er nekvar. Helt du at løkreklan være klar til det som hender i gjør? Altså, det halte jeg ikke nøye. Eller, det tror jeg ikke å si om løkreklan var eller ikke. Men for mitt vedkommende så var bøyren ikke klar. Altså, vi var ikke fyrverkere på det på nækka som smatta. Vi hadde ikke finnet nækka hets og Tja glittne var så mykje alvarslige støvor at høyt var av løkreklan om hjelp. Her fikk jeg vite at det som ikke det kom til å ordne sjåve. Og så ringte jeg eisen i Jar, og jeg sa det åpen norsk vi stoff om Ostan for tjokken, og altså, gjør det som tar skulle. Og her fikk jeg eisen jeg vite hvis vi da var tog, så kom man vidt. Og tja sirkus hermas de om at et halvt kvöld for fyrskjete årsaker av vantante fyrrøyking. Humant har det vært øyla kjøylig, nekva kjøylige situasjoner, men også minnelige har det vært en skandal i Jar. Fyrir alt på gjørlig, det er høstkvöld vi aller høgste sesong, så det er øyla kjøylig. Kanskje kunde vi ha gjort okkurs betre i Jar. Det sier Sten Nørskov, sjef politiinspektører, etter vidkjenne av fotballsvepparen ur Kroatia. Eit nu at ha haft et bedre samskifte ved skåndsjøklarstøyene. Der kommer tilskuere af den her kaliber, som uden at overdrive det vel er noget bizarre i relation til vores normale samfundsnormer. Hvordan håndterer vi egentlig den situation? Så det giver da anledning til, at vi prøver at kigge på det. Har tid kapacitet i at tage imod en så stor bolsje og ganske omkattet hooligans? Ja, det vil jeg sige, vi har. Fordi jeg har jo også mulighed for at kan trække på noget ekstra, hvis det er sådan, at jeg får brug for det. I den her situation, der vil der nok altid være nogen, der siger, der var I ikke nok. Det er jo noget, der indgår i vores evaluering også. Hvis vi skal forberede os til den type af fodboldtilhængere igen, skal vi så øge det antal politifolk, vi sætter ind i sådan en opgave? Ja, det kan godt være, men det er for tidligt at sige nu. Fordi nu kalder det på, at vi prøver at kigge på de der forskellige input, vi får. Det er både fra HV som arrangerende klub, men det er også fra værtshusejerne, eller i det hele taget, hvis man bare betragter, hvad der er sket i byen de sidste par dage. Så det må det vise. Det var ikke bare byen i havn er råket litt være Jar. At Torsfødt ledgjekte eisen herlige fire seg, særlig fire distabirjan. Fløy som faktisk så var jeg har vidt finnet jeg vidt at hadde stadion på heimatist. Det slipper ikke til heimatist, det tror jeg at jeg er bandist. Fyrir det oppførst. Efter 25 år som vaktar med hvor fikk Ekvan Podlasen som livstist og gjørskvalde. Det var her Askan kom inn, og vi skulle så visitere alt, og det ble så kroppsvisiteret her, og så kom en som ble kroppsvisiteret, og her mest vidt at her var akkurat stå. Han hei og pjasser som ikke var her, og vi prøvde med å sutja det, og det ville han ikke. Han ble vel som bare genga vujere, og så stekket vi dem ordentlig og sier, du skal ha vise til. Og tar det han liksom har blakkrokken vekk og rønner steppe inn. Så tar på fætrøyen, altså i hettene av tjånen, og så lever han til vaktene til. Og vi får fætrøy han, og det enda så her i møte, tar kommer tutje 15 folk ut herfra og leier på av vaktene for å få han leisa. Støvan og i gjørskvalde kan ikke samarbeidast vi fotballstister. Vi tar alltid vei i partia vi nekker naskåret her. Det er først før. Det er råknet av vi sørst før. Talan var om en såkallet high-risk dist til Heiduk Splid vidtjei av Torsføtle og gjørskvalde. Det sier vårmedingen til europeiske fotballsamgångene UEFA, og det var sjån for søk. Vi har opplevd før at vi har haft det som man nevner for risikoaskvarer. Eisen er jo nok så stor tale, men ikke så stor tale, og ikke i hæsser vi har en sånn uttrykk, det har vi ikke. Medan det hender akkurat her, tar vi hekkene koppa, og tar kommer en 20-30 manns inn, og leier på A og klarer for å berge, så tar alt enda så inn der, der vi tar
klarar stand her og bergast og hinner kommer inn 18 fra. Og ta i politi og akkurat kommer inn, og tar leie på øsene av politi. Politistene stod her på ent, og tar slitt ned, og vi der stod her på ent, og vi ble koppager, og ta røyden råd, ikke? Og ikke før politiet tar piparspray fram, og begynte å vise at dette har vi til. Ta bakka da litt sånt. Og nu så vi alle så här nej-plussene som lyser her iver, det sier Roma-radiosene. Og det må være for at Rakitic, jeg hadde det første minuttene han spiller for Hajduk-Split. Bare at når han kom inn, var det fjørde som var i gang. Og til kommet inn helt sikkert ta i hans falskene dog ned. Når han var sendt på farven og gjøre ballaten, og ta til risikoene, og så kunne hinne veie det, og skulle få kaos, og skulle ta stående. Det var planen. Det er som tryggtaler ikke glad for jeg suttet det, men jeg har mer eller mindre vant at det. Hatt det som Hajduk blir kjent for det, og her ser Asgård eksperter i å smukle slikt inn. Og hikker man et fotball ut i heimen, så ser man at det er for det eneste vikskiftet, så ser man at det er størst pyro, at det er nødvendig at trygg var at Antje Furers kom inn i kjøren. Det har vi øyla blagt. Og i ettermøtingen til UEFA ettertisten fikk HB og FSF å vite at de hadde gjort sitt arbeid løyder, og at Antje var å finnes et i samband med trygtene til tisten. Og UEFA sier reisende at Hajduk-Split for båd for til brå som fjepparen til Daimon har vært fremt av Torsvødle.